I dag er vi så heldige at vi har fått to BMW iX opp til oss på Rockstad, og vi holder en lukket visning for inviterte kunder. Bilen forventer vi hit til oss i løpet av høsten 2021, så om noen få måneder så har vi den her hos oss, både på Rockstad og i Åsane. Technologically very, very complicated, and it's probably the most intelligent vehicle that BMW's ever built. But it's exactly this kind of technology that has allowed us to reduce the interior design dramatically.